Det er 16. september. 10, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Den var fint gjort. Det er dag, Isak. Det er dag. Hvorfor har han ikke fått tak i vinden? Han er nybegynner. Han er den ferskeste av oss. Da er det Freddy og Thorvald som har tatt ledelsen, altså. Det er de jeg er nødt til å heie på. Du heier på dem, ja. Når jeg ikke er med. Når jeg er med, så heier du på meg. Det gjør jeg. Men når jeg ikke er med, så har jeg ikke lyst til å heie på. Nei. Dag er til slutt med. Og Erik, som var med kjølsen, og så kan han ligge bak. Å gå ut og ikke vite at...